Velkommen til Eirik Reppen, økonom, skatteekspert og forfatter med over 30 års erfaring fra både næringsliv, bank og finans. Velkommen, Eirik. Takk for det, Henrik. Hyggelig å ha deg med. Jeg har jo lest litt i det siste, og du har skrevet både i forhold til Støre, men også i forhold til en sak i Nettavisen, hvor det kom frem at du var jo faktisk med å felle Rød Larsen allerede i 1996, men så ble jo ikke Rød Larsen stoppet bare av den grunn. Kan ikke du ta oss med tilbake til 1996 og hva du oppdaget der, og hva som skjedde for noe? Jo, jeg jobbet med økonomisk rådgivning den gangen, og så fikk jeg en telefon fra Kenneth Simensen i Dagsrevyen. Og da, jeg var vel bare 29 år, så jeg var ganske vettskremt for den telefonen, men skjønte jo etter hvert at det her dreide seg om Rød Larsen-saken, som jo rullet allerede den gangen. Så han dukket da opp på kontoret mitt med både lydmann og kameramann og alt sånt som det var den gangen. Mye spagetti på gulvet og alt det grann der. Og begynte å stille spørsmål om en sak som jeg ikke rakk å sette meg inn i egentlig. Så jeg svarte bare generelt at jo, han burde ha beskattet både av opsjonspremien og av gevinsten som han fikk ut på realisasjonstidspunktet og så videre. Men så dro jeg hjem, og så ble jeg liggende våken den natta og tenke, fordi at det var jo veldig mange på saken, blant annet så var jo hele Brennpunkt-redaksjonen på saken, og Kenneth Simensen var jo en av de som bidro inn mot Brennpunkt-redaksjonen. Så dagen etterpå så ryddet jeg kalenderen, og så sjekket jeg litt nærmere, og da så jeg jo det at han hadde jo ikke betalt skatt overhodet, og at det var jo faktisk bare 39 dager igjen til foreldelsesfristen gikk ut. Det er jo 10 år i skattesaker. Det står i ligningsloven. Så beregner jeg da skattekravet med tilleggsrenter og straffeskatt og alt det grann der til 843 000 kroner. Og tenkte jo at nå er han i deep shit, for nå må han faktisk gjøre opp for seg. Men så oppdaget jeg jo det etter hvert at jeg tror det var i mars 97, altså noen måneder etterpå, for det her var i november 96. Så kom han jo unna med en bot fra Økokrim på bare 50 000. Så da, jeg tror det var flere enn jeg som ikke skjønte noe som helst av den saken der. For jeg hadde jo faktisk dokumentert at så lenge ligningskontoret tok kontakt på innsida av den foreldelsesfristen, så skulle det være mulig å kreve han for den straffeskatten. Men jeg så i begrunnelsen fra Økokrim så stod det at saken var blitt gammel. Altså de skrev ikke at foreldelsesfristen var gått ut, de skrev at saken var blitt gammel. Det var jo veldig merkelig. Og en på visa var jo at han slapp unna hele skattekravet. Hva tenker du om det, at det er sånn det endte? Nei, altså for å være helt ærlig, den gangen så jobbet jeg jo med finans og var opptatt og hadde 2 små barn og hadde ikke så veldig mye tid til å liksom følge opp saken og sånn. Jeg har aldri vært noe politisk aktiv heller, jeg har ikke tilhørt noe politisk parti, og det er egentlig først nå, når de her Epstein-filen eksploderte, at jeg har engasjert meg litt i politikken fra et sånt velgerståsted, vel å merke. Så, men sånn som jeg tenker i dag, når alt har kommet opp, så er det jo det her kameraderiet i Arbeiderpartiet, at man beskytter hverandre, og Arbeiderpartiet har jo hatt makta i mange tiår, og klart å plassere inn sine folk i de viktigste institusjonene overalt omtrent. Så det er klart at, og når vi vet hvor flink Rød Larsen er på nettverksbygging, og hvor flink han er å bruke advokater og sno seg i alle mulige retninger, så skjønner jeg jo i ettertid at han jo faktisk klarte å sno seg i den situasjonen. Faktisk, han var jo faktisk frekk nok til at han i første gang, han aksepterte ikke boten på 50 000 kroner fra Økokrim i første gang. Så han protesterte på den også, 2-3 ganger før han endelig ga seg. Så det var jo en merkelig historie og jeg vil jo tro at det var mange i Arbeiderpartiet den gang som tenkte, ja, men det her var jo ikke så overraskende, for jeg er jo samme karen som gjorde underslag i kassen i russestyret i Bergen i 67. Så, ja.
For altså hva var det Terje Rød Larsen drev med der oppe egentlig? Altså de startet jo dette Fideco, og så skulle de ordne og styre og lage noe fantastisk, men så endte det opp med at han lurte i stedet en hel haug med fiskere som satset sine siste sparepenger på at dette her skulle bli noe skikkelig bra eventyr. Hva var det som skjedde egentlig? Hva var det han holdt på med der? Ja, gud, altså det var vel det her med Fafo skulle plutselig begynne å drive næringsvirksomhet i Finnmark. Og når de startet Fideco, så hadde de vel hverken noe teknologi eller noe som helst. Det var et tomt skall av et selskap, hvor han satt som markedsdirektør, og han var vel medlem av styret også. Nei, jeg tror de skulle lage noe sånt crabstick av lodde, eller noe sånt greier. Men det ble jo aldri levert noe som helst. Og det var jo i det skallet av et selskap at Terje Rød Larsen hadde en opsjonsavtale. Så den opsjonsavtalen var jo ikke verdt noe som helst. Så det han gjorde, han drev med antedatering av avtalen, og så tok han kontakt med Shell. Og den gangen så var jo Shell i konflikt med myndighetene i Sør-Afrika. Så han hadde presset på og sagt at ja, hvis ikke du gjør sånn som jeg sier, nemlig å presse mine eiere til å kjøpe tilbake denne opsjonsavtalen, som jo var verdiløs, så kommer jeg til å gjøre livet surt for dere med tanke på at jeg har politiske kontakter som kan avsløre både det ene og det andre av den virksomheten der nede i Sør-Afrika. Så ifølge Shell, som uttalte seg i den Brennpunkt-kommentaren, så ble jo de presset til å kjøpe tilbake, eller la han få innløse den opsjonsavtalen da. Så det var jo ikke frivillig, og da var vel 640 000, tror jeg, som han fikk da. Og da var jo han i full panikk, fordi at han hadde i forkant lånt 1 million for å kjøpe aksjer i morselskapet som heter Bird. Men det halverte seg i verdi ganske fort, så der satt jo han med en halv million i gjeld. Og den gangen så hadde han en årslønn på 150 000. Så han var jo i praksis personlig konkurs. Så når han begynte å presse på mot Shell og Bird og alt det greiene der, så var han egentlig konkurs. Og sånn sett så kan man jo forstå det når han er så korrupt som han er. Det som er kanskje enda vanskeligere å forstå, det var jo at han gikk bak i ryggen på sine egne medarbeidere og tysta til Skattedirektoratet, som også tror var en god venn av Terje Rød Larsen. Der de som satt i ledelsen i Bird, de slapp jo unna, for de hadde ikke gjort noe galt. Det var jo bare en hevnaksjon fra Terje Rød Larsen. Mens det var jo, og der kommer de fiskerne inn i bildet, det var jo 52 aksjonærer, inklusiv de her fiskerne da, som fikk straffeskatt på grunn av det Terje Rød Larsen gjorde. Og så fikk han selv immunitet. Så den eneste som slapp å betale skatt, det var Terje Rød Larsen på grunn av den immuniteten. Så det er jo en sak som, altså det lukta jo fra Finnmark og helt ned til Oslo, ikke sant? Altså, ja. Ja, altså, fiskerne ble først lurt til å bruke opp alt de hadde av sparepenger for å få dette her luftslottet til å fungere. Deretter så mister de alt de eier og har, og så i tillegg oppå det som en sånn der icing on the cake, så må de betale straffeskatt, mens han går unna med immunitet. Ja, så det er jo en utrolig historie. Hvordan vet du noe om hvordan det har gått med de fiskerne i etterkant? Vet man noe om det? Har de liksom mistet gård og grunn og gått under? Ja, nei, det tror jeg ikke. For jeg tror det var snakk om bare 2-3 millioner, og jeg vet ikke hvor mange det dreide seg om totalt sett. Men det er klart at det her var jo fiskere som hadde mistet torskekvoten sin, så de var jo i en vanskelig økonomisk situasjon fra før. Så det å få straffeskatt på toppen av det her, og ikke minst den der mistenkeliggjøringen i lokalmiljøet, det er jo veldig små samfunn på de her småplassene i Finnmark, så det er klart at det måtte jo vært minst like ubehagelig. Og følelsen av å bli lurt, det er det jo ingen som liker. Det er jo helt utrolig, altså, og ikke minst, dette ble jo allerede avslørt da, med denne Brennpunkt-dokumentaren som jeg har sett, og som jeg vil anbefale folk å se hvis dere ikke har sett den ennå, som er fra nettopp 1996, hvor de allerede der avslører dette her, og
Jeg hører folk kalle dette her for eliteklassen, men jeg har begynt å kalle det for teflonklassen i stedet. Ja. Fordi de bare kommer seg unna, det er så glatt, de kommer seg unna uansett hva som skjer, som åler. Hvordan får de det til? Altså, jeg vil jo si at det her først og fremst er et Arbeiderpartiproblem, at det er en ukultur i Arbeiderpartiet, og det er jo rett og slett fordi at de har hatt makta i så mange år. Men de har jo glidd bort fra den der tillitsmannskulturen fra Einar Gerhardsen og over i en grådighetskultur som vi jo egentlig aldri har sett maken til i Norge. Og det vi ser i dag, Og det vi ser i dag, det er jo at etter at det Terje Tvedt kalte for det der godhetsregimet i UD, og han pekte jo på i det internasjonale gjennombruddet i den boka, så pekte jo Terje Tvedt på at i 1963 så var det 7 organisasjoner som fikk bistand. Og de måtte dele 2 millioner. Altså tenk litt på det. 1963. Altså det er bare litt over 60 år siden. Da var bistandsbudsjettet 2 millioner, og det var 7 organisasjoner som fikk det. I dag er det nesten 60 milliarder, og det gis til 300 forskjellige land, og UD har ingen kontroll over den kapitalen. Når Jonas Gahr Støre var utenriksminister fra 2005 til 2012, så var det var jo han som satte i gang Røe Larsen, for han tripla jo overføringen til IPI i en avtale for 2006. Men så kommer da det stygge, og det er jo at UD har jo plikt på seg til å innhente regnskap, revisorrapporter og så videre. De hentet ikke ut én. Så Terje Røe Larsen, han slapp å sende regnskap, han slapp å sende revisorrapporter, og han slapp en ting til, fordi at UD stiller også krav til at administrasjonsgebyret, altså det Terje Røe Larsen selv kunne ta ut i lønn, skulle begrenses til 5%. Det førte de her det aldri opp. Så Terje Larsen, han lo jo hele veien til banken. For det han kunne gjøre i prinsippet, det var nok neppe det han gjorde, men i prinsippet, siden UD ikke følte opp, så kunne han bare tatt hele overføringen, som var 11 millioner den første gangen i det første året for Støre, og så bare putte det på konto, eller bruke det til trafficking, og så kunne han jo bare få en haug med kvitteringer fra Epstein og levere inn og si at her er det pengene gikk til. Så den der oppfølgingen og kontrollen fra UD den er helt fraværende. Det er jo jeg har lest den rapporten fra Riksrevisjonen som kom ut i 2021, og som ble gjort fordi at man hadde mistanke om at det skjedde ting under Jonas Gahr Støre sin periode som utenriksminister. Det var derfor man kun undersøkte perioden mens han var utenriksminister. Det er veldig spesielt. Ingen av de andre ble undersøkt av Riksrevisjonen. Kun Jonas Gahr Støre. Og det var da de fant ut at, men i all verden, det er jo ikke innhentet regnskap, det er jo ikke innhentet revisorrapporter. Og i tillegg så var jo ekspedisjonssjefen inhabil. For han hadde jo jobbet med Terje Røe Larsen i mange år, var tidligere kollega. Og så kan vi jo legge til at selvfølgelig visste eller burde Jonas Gahr Støre ha visst at Terje Røe Larsen var korrupt. Altså, det var jo kommet så mange. Du hadde saken fra Bergen i 1967 om underslaget i russekassen. Du hadde den store Fideco-skandalen i 96. Og så hadde du noe krumspring i 2001 som jeg ikke husker alle detaljene på. Og så hadde du jo egentlig en fullstendig fiasko i denne Oslo-prosessen i 1993. Som i ettertid har vist seg å være en fiasko, men da Jonas Gahr Støre skjuler det her Røe Larsen-arkivet for å hindre oss i å finne ut hvor dårlig det egentlig gikk. Fordi Røe Larsen, han har jo fremstilt seg selv som en helt, både han og Mona Juel. Og man må jo være en psykopat med veldig høye tanker om seg selv, for altså, hvem er det som får lagd en film? Han vet jo at dette var fiasko, ikke sant? Han vet at Oslo-prosessen var en fiasko. Og så får han Epstein til å finansiere en film der Steven Spielberg er produsent. Og han går inn i den helterollen. Og han nøyer seg ikke med det, neida.
Han skal ha teateroppsetning på Broadway også, der Epstein også finansierer den teater. Og så kommer da kronen på verket, og det er det at jeg skal skrive bok, sier han. Og da skriver han ikke vanlig bok, nei, han skriver bok på 1300 sider om sitt helteepos i Midtøsten. Altså med mindre du har fryktelig mye interessant på hjertet, så er det ingen som skriver bøker på 1300 sider. Altså, det må være Ken Follett som ikke klarte som fikk demens og ikke klarte å stoppe, eller et eller annet sånt. Ja, det er en sånn megaloman adferd med sånn enorm tro på egne evner, og det virker for meg som om egentlig disse toppene da, i eliteklassen i politikken egentlig bare brukt oljefondet vårt for å leve ut sine egne drømmer og bygge sine egne luftslott og sikre sine egne karrierer etter at de er ferdig i politikken, for eksempel, med å da ha en sånn stille avtale om at ja, men når du er ferdig i politikken, så ordner vi med penger til din fredsorganisasjon, sånn at du kan surfe rundt i verden og føle deg viktig og lykkelig og skape kontakter, og at man har en sånn stilltiende avtale om at det er sånn man gjør det, og sikrer hverandre, og da er det ingen som kontrollerer deg, fordi du kontrollerer ikke meg, og jeg kontrollerer ikke deg, og I scratch your back, og you scratch mine, og også hvis man kontrasterer dette her opp mot den ideen vi har hatt i Norge. Vi har alltid sagt i Norge at ja, korrupsjon det er noe som tilhører utlandet, det har vi har så lavt nivå av korrupsjon i Norge. Vi i Norge, vi er typisk norsk å være god, her er vi bare oppriktige og gode mennesker, og korrupsjon er ikke noe vi har. Hva tenker du om den ideen om at det ikke er noe vi driver med i Norge? Ja, altså sannheten er jo det motsatte, for Terje Tvedt kalte jo virksomheten i UD for elitesirkulasjon. Et veldig godt uttrykk. Også sånn svingdørsproblematikk, der du stadig vekk møter deg selv i døra. Men det er jo akkurat sånn som du sier, det er jo at man setter seg selv inn i ulike roller innenfor UD og bistandspolitikken. Og der møter man gamle venner, og så sitter man i styret til hverandre, og så bytter man litt jobb, men det er stort sett de samme personene som sirkulerer. Det er jo en form for korrupsjon. Det er jo ingen som, vi er litt sånn snill, og så kaller vi det for kameraderi og sånne ting, men det er jo en form for korrupsjon. Og kanskje særlig siden de skjuler seg bak det her godhetsperspektivet, at siden jeg jobber med bistand, siden jeg prøver å jobbe med fred, så er jeg helt uangripelig. Du må ikke komme med kritikk til en sånn person som jobber med godhet. Hvis du kommer med kritikk, så tilhører de onde. Og de onde, de skal man jo ikke høre på. Så spør du meg, så burde man ha, det er mange som har sagt før meg, men rett og slett bare slice det bistandsbudsjettet i 2 og gi skattelette til folk flest. Og så innskrenke antall land som mottar de her midlene, innskrenke antall prosjekter, sånn at vi får kontroll over det. For alternativet er jo at du må bygge opp en så stor administrasjon for å kontrollere det her, at du må bare øke bistandsbudsjettet enda mer. Og så jeg her om dagen at bistandsbudsjettet gir altså penger til 300 land. Men vet du hvor mange totalt sett demokratiske land som finnes i hele verden? Det er 24. Jeg var ganske overrasket når jeg så det, men det er 24. Og så du kommer opp til 30 hvis du tar med noen sånne semidemokratiske land. Men det betyr jo at hvis du putter 300 land inn der, så er det jo veldig høy sannsynlighet, for de aller fleste har autoritære regimer, diktatur og så videre. Og der får du jo i hvert fall ikke noe informasjon tilbake. Så jeg har tenkt meg at bistandsmidler i Norge, det må jo være det eneste området der der øverste leder får beskjed om at her har du 56 milliarder. Oppgaven din er å kvitte deg med de i løpet av et kalenderår. Hvis du klarer å kvitte deg med 56 milliarder, så er det du blir målt på. Du finner ikke analoge eksempler noen andre steder, hverken i det offentlige eller det private. Du skal bare kvitte deg med penger. Og det er jo helt umulig å måle fred, det er helt umulig å måle bistand. Og UD, de vil jo ikke engang ha regnskap og revisorrapporter som kan bekrefte om det skjer. Og de vil ikke engang ha prosjektplaner og milepælsplaner fra Terje Rød Larsen.
Selv om det står også i instruksen til UD at det må du også ha. Og det sånn kvartalsvis sjekka det her også, så det neida, men Jonas Gahr Støre, han bare stolte på Terje Rød Larsen, han, og tenkte at det her må jo vel gå greit. Den største gleden å gi, som det heter, og det er jo en tragisk ironi i dette her med at det nettopp det det kan virke som det at de farter rundt og synes det så gøy å gi bort pengene fra fellesskapet, nærmest som snøkanoner som står og spyr ut penger uten noe som helst kontroll med hvor det ender hen, og ikke minst, hvem har sagt at det automatisk blir bedre og blir fred av penger? Det kan jo like gjerne bli det motsatte hvis pengene havner i feil hender og havner hos diktatorer på den ene eller andre siden av konflikter som bruker pengene til våpen, og blir det enda mer krig og borgerkriger, og ikke sant? Det er jo ikke noe automatikk mellom penger og fred, selv om vi har innbilt oss det. Ja, nei, altså, og det du peker på det er jo veldig viktig, for det vet vi jo at mye av det her, de bistandsmidlene går jo til våpen, og det går jo til en elite, og så videre. Altså, du hadde jo Jarle Aabø som gjest i går, så og han var jo inne på et godt poeng, nemlig at de vet jo ikke, men det kan jo hende at norske bistandsmidler forlenger konflikten i Midtøsten. For vi ser jo i hvert fall i 10 år etter 10 år hvor mange raketter de har kjøpt og skutt opp. Altså, jeg vet ikke om det finnes noe tall på det, men det må jo være enormt mange. Og jeg vet heller ikke hvor mye det koster for en sånn rakett. Ikke noen ekspert på det. Men at det bistandsmidler i en del av de rakettene som har flydd opp fra palestinske områder, det er jeg helt sikker på. Ja, i verste fall så kan jo Norge ha vært med på å finansiere krig og terrorisme og alt mulig rart, når vi bare spyr ut penger på den måten og ikke bryr oss med å føre kontroll over hvor de lander hen. Altså, dette her går jo dypere enn bare korrupsjon, det går jo med til å eventuelt indirekte finansiere terrorisme og krig. Ja da, og så har vi jo da den biten som er mest aktuell nå, nemlig trafficking. For vi vet jo med sikkerhet at Terje Rød Larsen har bidratt på en eller annen måte i den trafficking-skandalen. Og vi vet at han har fått mye midler fra UD, og det er vel ingen andre større donorer enn UD. Epstein var vel en av de, men han ga mindre beløp enn det norske UD. Så vi vet jo da at alle de her 3 utenriksminister, altså Gahr Støre og Barth Eide og Børge Brende, har jo da bidratt med trafficking, selvfølgelig uten at de var klar over det. Men spørsmålet er, visste de, eller burde de ha visst det? Og uansett så var Jonas Gahr Støre den som satte det hele i gang. Men du kan godt si at når Jonas Gahr Støre satte det i gang, så tok jo bare Barth Eide og Børge Brende stafettpinnen videre, før Ine Søreide avsluttet det i 2018, etter at det kom et varsel om trafficking. Ja, fordi det er en ting jeg savner i denne konflikten her, eller ikke konflikt, men denne avsløringen her, hvor er fokuset på de 1000 pluss jentene, gjerne under 18 år, størsteparten av dem, som har fått sine liv ødelagt av trafficking og Epsteins øy, som da norske personer da har bidratt til å legitimeres, tenker jeg, med å reise dit og henge med han og inngå avtaler og samtaler, og bare ved å være der så setter man jo en sånn slags legitimt stempel på det da, med sånn som Jagland mens han var leder for Nobelkomiteen, og viser det seg også Børge Brende hadde kontakt med han mens han var utenriksminister i Norge. Altså det gir jo et sånt tungt stempel av legitimitet når man er i den typen roller og stillinger og da har kontakt med en sånn mann. Ja, og litt kudos til NRK som tok inn et offer på debatten i går. Og hun var jo også ganske så tøff og klar mot Mette-Marit. Så det var jo veldig bra. Men du har jo helt rett, ikke sant? Vi snakker jo her om antageligvis over 1000 offere. Så det er jo en pedofili-ring også, fordi at det er jo ikke bare det at han har jo satt opp pedofili i industriell skala
inn mot seg selv, men også ut mot sitt eget nettverk, prins Andrew og så videre. Og det er klart at vi vet jo ikke hva Torbjørn Jagland har gjort, og Terje Rød-Larsen. Vi kan jo bare tenke oss til hva som har skjedd, men det er klart at det de bør tenke aller mest på, det er jo de her tragiske menneskeskjebnene oppi alt det her. Altså, Epstein, han bodde jo på Palm Springs, det heter, nede i, ja. Og så har du noe som heter West Palm Springs, eller Palm Beach, unnskyld, Palm Beach. Og der bor jo da, hva vi skal si, middelklasse minus, med mange fattige familier og sånn. Og det var jo der han sendte inn Ghislaine Maxwell og etter hvert også nettverket av jenter som rekrutterte alle de her. Og etter å ha sett, jeg har selvfølgelig sett dokumentaren på Netflix, både om Epstein og Maxwell. Og så er det en som er på NRK også. Men jeg har også sett intervjuet med Epstein som Steve Bannon gjorde. Jeg husker ikke årstallet for det, men jeg så litt på det nå her om dagen. Da ble jeg helt forbøst at en oppegående kar som Steve Bannon, altså, jeg så den første timen, det var jo 2 timers langt intervju. Han hadde ikke ett kritisk spørsmål, til tross for at fyren hadde jo suttet i fengsel på det tidspunktet for pedofili og ja, organisert prostitusjon, trafficking og så videre. Neida, der fikk Epstein lov til å fremstille seg selv som et finansgeni. Altså, alle vet jo at han ble jo rik av et av de største pyramideoppsettene etter Madoff. Eller før Madoff, unnskyld. Så det er helt utrolig hvordan han har klart å bygge en image som finansmann, parallelt med at det som har skjedd på bakrommet er så ellevilt at det nesten ikke er mulig å forestille seg hva som skjedde. Ja, for det tenker jeg nettopp det bakrommet må vi ha frem litt mer i Norge, for jeg synes at jo vi snakker en del om alle disse finansgreiene og pengene som er brukt og korrupsjon, men det er like fullt som vi var inne på her en slags pedofiliring av jenter under 18 år, som han Epstein da tilbyr tilsynelatende, og hvordan Jagland blant annet skriver at han har vært i Tirana i Albania, og jentene der er fantastiske. Altså vi må tenke at dette handler ikke bare om korrupsjon, det handler jo like fullt om utnyttelse av barn, egentlig, og at de har befatning med det. Vi vet ikke i hvor stor utstrekning, men vi kan jo tenke oss at det er sannsynlig når de reiser bort til den øya, og det er det Epstein driver med der, og de skriver den typen ting i meldinger, og hvordan Terje Rød-Larsen er jo avbildet med et bilde der han sitter med mobilen sin og viser en ung dame på mobilen. Altså, sannsynligheten teller ikke i disse menneskenes favør. Nei, det gjør jo ikke det, og nettopp det virker jo som at det er Terje Rød-Larsen som har satt i gang alt det her via de midlene som man fikk fra Jonas Gahr Støre. Fordi at kontakten mellom, jeg vet ikke nøyaktig dato for første kontakt mellom Rød-Larsen og Epstein, men det går nok ganske langt tilbake i tid, fordi altså, jeg har sett en dokumentar om Epstein der det er veldig tydelig at han lever helt på grensen mot pedofili, både på 70-tallet og på 80-tallet. Og i 1996 så leverte jo Andy Farmer en anmeldelse til FBI. Det gjorde både hun og søstra, som ikke ble fulgt opp. Så han har jo vært aktiv pedofil og aktiv med trafficking i mange 10 år, så det går veldig langt tilbake i tid. Og en av de tidligste kontaktene som vi kjenner til, der er nordmenn involvert, det er jo nettopp Terje Rød-Larsen. Og jeg tror, uten at jeg kan dokumentere det, så tror jeg det at det var Terje Rød-Larsen som introduserte Epstein til Mette-Marit. Det var han som introduserte han til Torbjørn Jagland, Børge Brende og alle de andre som har vært involvert med han. Fordi det man jo så når Epstein-filen ble avslørt, det var jo det at Norge var jo det landet som var mest rammet av alle. Vi så jo ikke tilsvarende skandaler i Sverige og Danmark. Du hadde litt i England selvfølgelig, men fortsatt var det Norge som ble
absolutt hardest rammet. Så det jo på mange måter arven etter Terje Rød Larsen. Vi fikk midt i fleisen. Hva tenker du om det? Sier det noe om Norge eller norsk kultur, eller hva sier det om Norge at vi ble rammet mest av dette her, mer enn alle andre land, bortsett fra USA og England? Ja, da vi jo tilbake til det her med bistandsmidler som blir gitt ut uten nødvendig kontroll. Og at når du har en mann på toppen som har som oppgave at jeg har 56 milliarder jeg skal kvitte meg med. Altså, igjen, tenk litt over det. Det jo helt ellevilt. Altså, i alt annet man foretar seg her i samfunnet, så har det jo en hensikt. Vi vil jo ha noe tilbake for de pengene. Ikke sant? Vi gjør jo ingenting uten å få resultater i andre enden. Men her, fordi at vi har et godhetsregime i Norge, og det her politiske komplekset som Terje Tvedt har omtalt, har tatt helt av. Og altså siden 1963 så har vi altså fått en hel industri som jobber bare med det. Vi kan ikke ha en sånn industri. Vi må tilbake til praktisk politikk og praktisk økonomi. Vi må tilbake til mann i gata, holdt jeg på å si, altså til folk flest. Og hjelpe folk med dagligøkonomien, sørge for å sette ned skatter og gjøre livet enklest mulig for folk flest. Den der bistandsindustrien, den må det bare ryddes opp i. Ja, for jeg tenker sånn 50-60 milliarder som man bare skal bli kvitt. Altså, tenk på hvor vondt dette må gjøre for mange mennesker å høre. Da tenker jeg på sånne ting som minstepensjonister som sitter i leilighetene sine og fryser fordi de har ikke råd til strømmen, fordi strømmen har vært så dyr de siste årene. Jeg tenker på skoler hvor de ikke har råd til å fylle bassengene fordi de har ikke råd til å varme opp vannet. Jeg tenker på fritidsklubber som blir nedlagt, sykehus som blir nedlagt fordi man har ikke råd til å drive 2 stykker. Altså det er og samtidig da så hører man om dette med å pøse ut 50-60 milliarder bare fordi det må ut hvert år. Det henger jo ikke sammen, det henger ikke på greip. Nei, det gjør jo ikke det. Men jeg sitter på Fornebu nå mens vi prater sammen, og jeg kan si det at det har stått mye i avisen om hvor dyr den Fornebu-banen har blitt. Men bistandsbudsjettet i år, det altså 3 Fornebu-baner. Og så det noen som sier, ja, men det jo bare 1% av BNP. Ja, men 1% av norsk BNP, det jo helt hinsides. Norsk BNP jo ekstremt stort sammenlignet med våre naboland. Og vi gir jo allerede mest per innbygger i hele OECD-regionen. Og så det jo også sånn at, ja, det bare 1% av BNP. Ja, det mulig det. Men det jo 25% av statsbudsjettet. Altså 25% av statsbudsjettet, sier man, det kommer jo fra oljeinntekter i dag. Ja, det omtrent det samme. Så det jo, det tallet der det helt hinsides, og de har ikke kontroll. Jeg skjønner ikke, altså burde vi ikke fikse vårt eget land først før vi pøser ut milliarder ut av landet, og jeg tenker hvis vi har fikset landet vårt, og så det noe til over, så kan vi jo gjerne gjøre det, men da i det minste så må vi vite hva pengene går til, og føre kontroll med det, og vite, ikke bare det, men vite at det fører til noe positivt, at det faktisk hjelper, og at dette noe omforent som hele Norge faktisk har lyst til å bruke penger på, og ikke bare noe som AP-toppene seg imellom har ordnet det sånn at jeg skal sikre din organisasjon, så sikrer du min etterpå, ikke sant? Ja, altså Jordan Peterson, han sa jo den der berømte boka si 12 Rules of Life, at rydd rommet ditt før du går ut og kritiserer verden. Jeg tror det var rule number 1 i den boka, som jo var en internasjonal bestseller da den kom ut. Altså, det jo akkurat det som gjelder for Jonas Gahr Støre og resten av eliten i Arbeiderpartiet. Ta også rydd på rommet ditt før du går ut og kritiserer verden. Jeg har ikke hørt noe annet enn i norske medier om kritikk av klima og Trump og klima og Trump og Trump og klima helt til de her Epstein-filene smalt. Plutselig så ser vi at, oi, vi har jo ikke ryddet på rommet. Det ikke tankekors også at eneste grunn til at vi sitter her og snakker om dette nå, at dette i norske aviser, fordi amerikanske justisdepartementer velger å avklassifisere disse dokumentene og frigi dem? At hvis det ikke hadde vært for det, så hadde ikke vi visst om dette? Nei, ikke sant? Og det forteller jo det meste, at det var en tilfeldighet som utløste det. Nå skal det jo sies at Terje Tvedt gjorde jo et bunnsolid arbeid i boka si,
Og heldigvis så ble jo den også en bestselger. Jeg lurer på at det var 2016 den kom ut. Men jeg vil jo herved oppfordre alle til å gå ut og kjøpe den boka til Terje Tvedt. Hva heter boka? Ja, for i går kveld så leste jeg på nytt igjen den siste delen som går på humanitære komplekset. Og det er jo, han har jo et litt tungt språk, det skal jo sies, men du verden så mange gode poenger han har der, og man blir jo nesten vettskremt av å lese akkurat den seksjonen i boka, som er siste del. Hva heter den boka igjen, hvor han snakker om dette her? Det internasjonale gjennombruddet. Gjennombruddet, ja, nettopp. Ja, den må vi lese. Jeg tenker også på, hva tenker du om Arbeiderpartiet? Altså, vil de igjen gjøre sånn som denne teflonklassen og bare åle seg gjennom dette her og regne med at stormen blåser over og faktisk komme seg gjennom dette her? Eller vil dette her nå faktisk påvirke Arbeiderpartiet og eventuelt kanskje også felle Støre-regjeringen? Ja, altså, først og fremst må jeg si at jeg synes jo synd på vanlige Arbeiderparti-velgere. Og det er jo nesten sånn, stemmen går jo i generasjoner, har jeg inntrykk av. Men de har jo et håp, og det er jo å kvitte seg med den generasjonen som har stått for denne ukulturen. Og i starten med å fjerne de tre på toppen, som er Støre, Stoltenberg og Barth Eide. Og få opp en ny generasjon som tar det her på alvor. Og da kan jo Arbeiderpartiet blomstre på nytt igjen. Men jeg tror Arbeiderpartiet, hvis de ikke tar et oppgjør med de som har stått bak denne ukulturen, jeg vet ikke hvor mange år Jonas Gahr Støre totalt sett har i Utenriksdepartementet med stort og smått, direkte, indirekte, i alle mulige slags stillinger. Men når jeg tenker Jonas Gahr Støre, så tenker jeg Utenriksdepartementet først og fremst, selv om han er statsminister i Norge. Så det er klart at det er jo særlig en person som resten av Norges befolkning må se at det får en konsekvens for, og det er Jonas Gahr Støre. Ja, du skrev en veldig fin tekst, jeg tror det var i går på Facebook, hvor du snakker om hvorfor er Støre fredet. Kan ikke du fortelle litt om den teksten du skrev og hva den inneholder? Ja, la meg aller først bare si det at jeg brukte ChatGPT i dag for jeg tenkte jeg skulle forberede meg litt til denne podcasten, så jeg prøvde å spørre ChatGPT om hva er den mest vanlige kritikken av Arbeiderpartiet. Og så fikk jeg ikke opp noe. Jeg fikk bare beskjed om nei, hold deg unna å kritisere et spesielt parti. Så tenkte jeg, det her var jo veldig merkelig, så jeg bare gjentok samme spørsmål en gang til. Og så fikk jeg bare samme svaret. Og så skrev jeg til slutt at ja, men det er jo 4 personer her som er siktet av Økokrim, som alle kommer fra Arbeiderpartiet, så et eller annet må det jo være jeg kan kritisere Arbeiderpartiet for. Og da fikk jeg til svar at jeg hadde ingen dokumentasjon på at de var siktet, så det gikk ikke. Og da skrev jeg til ChatGPT, skjerp deg, gå på nettet og søk disse 4 personene. Og da kommer ChatGPT litt med lua i handa tilbake og sier at jo, det stemmer, og sånn, men insisterte fortsatt på at jeg ikke burde kritisere Arbeiderpartiet. Og så gjorde jeg en øvelse til. Jeg startet en ny chat med ChatGPT, og så spurte jeg, hva er kritikken mot Donald Trump? Prøv å gjette hva som skjedde da. Ja, enorm liste. Ja, det var nesten ikke måte på, altså, for en forbryter han var. Og den lista var så lang at jeg orket ikke lese alt. Og så skrev jeg, og da tenkte jeg, hva er det gjort med algoritmene i ChatGPT? Men så fikk jeg en overraskelse. Fordi jeg skrev en ny og spurte om det var venstreorientering i ChatGPT sin programmering. Nei, da fikk jeg til svar at det var skrevet så mye på Trump at det var veldig lett å gjøre analyser. Men det var skrevet så lite om Arbeiderpartiet, altså kritikk av Arbeiderpartiet, var nesten ikke å oppdrive. ChatGPT hadde problemer med å komme opp med kritikk av Arbeiderpartiet. Og det forteller jo alt om norsk presse. Det forteller jo alt om den knusende dom over norsk presse, og den lojaliteten som NRK, VG, Aftenposten har utvist til Arbeiderpartiet, og kanskje spesielt Jonas Gahr Støre. Der er det en eller annen forelskelse. Og at han er fredet, ja, absolutt.
Altså, de eneste som sier noe negativt om Jonas Gahr Støre og Arbeiderpartiet, det jo sånne som kommer på podcasten din og Ness sin, og som tør å skrive fritt i sosiale medier og så videre. Ellers det jo ingenting. For med den teksten som du skrev, hva handlet den om med at Støre fredet? Ja, altså det jo, for jeg sammenlignet jo det her med Watergate. Jeg tror jeg var tidligere ute enn Tetzschner til å gjøre den sammenligningen der. Og da var jo amerikanske journalister all over the place, ikke sant? De fotførte jo hele den politiske ledelsen, og det til slutt så, og de fikk jo Pulitzer-pris og alt mulig rart. Og til slutt så måtte jo Nixon gi seg. Men når den samme skandalen skjer i Norge, så kan Jonas Gahr Støre sette seg på et fly og se vinter-OL. Og han kan dra på konferanser i München. Og det ingen som skriver om hverken han og innblandingen hans i saken, eller om hvorfor han stikker utenlands mens det norske hus brenner. Så det ikke til å forstå. Og VG i dag, rett før jeg gikk på nå, så prøver de seg med en finte om at Vedum går ut og kritiserer Sylvi Lysthaug for å ha fått 10 mil i støtte, og at du ikke vil oppgi hvem som ga den støtten. Og det skjer midt under den verste stormen i Arbeiderpartiet noen gang. Så jeg ikke noen konspirasjonsteoretiker, og det tror jeg ikke man trenger å være heller for å forstå at her gjør ikke norsk presse jobben sin. Nå det på tide at norsk presse kommer på banen og starter med å lese rapporten fra Riksrevisjonen, og da får man jo se det jeg har sagt gang på gang i dag, nemlig at det var Jonas Gahr Støre som satte i gang hele opplegget, som muliggjorde IPI, som muliggjorde at Terje Rød Larsen kunne bruke de pengene på trafficking. Så start der. Ja, det jo et problem det der med at det veldig tette bindinger i deler av pressen og makten. At det jo fint å være gode venner og ha god stemning, men det skal ikke være så god stemning mellom presse og makt i Norge. Da blir det veldig vanskelig å kritisere de man venner med. Og ikke minst sånne type finter som du nevner der. Altså sett Aftenposten midt i alt dette prøver å smelle opp et bilde av Sylvi Listhaug og plassere skylden der på en måte, at de synes det blir for mye fokus på den gode venstresiden og Arbeiderpartiet oppi dette her. Så at det ikke noe tvil om at nå mer enn noen gang så trenger vi jo en skikkelig presse som faktisk går etter maktpersoner og avslører makten, sånn som de ment å være som den 4. statsmakt. Ja, og det her jo en ypperlig mulighet. Målet står jo åpent, fordi at det jo bare å gå inn i ly av de her Epstein-filmene, så kan jo enhver redaksjon bare si at beklager, men nå må vi rett og slett tenke annerledes. De kan ikke tenke lojalitet til Arbeiderpartiet i det tilfellet her. Det her har gått, og dessuten så tror jeg at pressen vil, i det lange løp, så vil jo pressen gjøre Arbeiderpartiet en tjeneste ved å hjelpe dem med å rydde opp. For det klart at jo lenger, jeg skrev en annen artikkel der jeg skrev at det verste Arbeiderpartiet kan gjøre, det å la Jonas Gahr Støre bli sittende. Altså det blir jo omtrent sånn som man sier i fotball i Premier League, ikke sant? Hvis en manager gjør det dårlig, så sier jo alle de andre supporterne fra de andre klubbene at let him stay, ikke sant? Og det blir litt det samme her. Hvis alle fiendene av Arbeiderpartiet, de vil jo gjerne at Jonas Gahr Støre skal fortsette. Fordi de vet jo at det blir jo et ragnarok fremover. Og han vil jo ta med seg hele Arbeiderpartiet i fallet. Og så, hvis det her hadde vært i næringslivet, så hadde jo styret innkalt administrerende direktør, og så det hadde vært utvekslet 3 setninger i det styrerommet. Og det var nok. Fordi omdømme, det den absolutt viktigste enkeltkomponenten du skal beskytte. Enten du driver privat virksomhet eller offentlig virksomhet, eller styrer et politisk parti. Og det Jonas Gahr Støre med flere har gjort, det å svekke Arbeiderpartiets omdømme antageligvis mer enn på mange, mange tiår. Og det må få en konsekvens, og det bør pressen se. Tror du dette faktisk kan felle Støre-regjeringen? Ja, det kommer til å felle Støre-regjeringen.
Det blir spennende å se fremover. Eirik Repen, tusen takk for at du var med på podcasten her i dag. Jo, bare hyggelig. Takk for å bli invitert. Hei kjære lytter, og tusen takk for at du hører på Henrik Beckheim podcast. Denne podden folkefinansiert, og om du har lyst til å støtte arbeidet med denne podden videre, så kan du vippse et valgfritt beløp til vipsnummer 82 32 78. Jeg setter stor pris på enhver støtte du har lyst til å gi. Tusen takk.